Jeg slutter meg i det all vesentlige til de vurderinger som ble foretatt av stortingspresidenten og representant Svein Roald Hansen, og Høyre støtter konklusjonen til flertallet i presidentskapet. La meg også innledningsvis si at Høyre er glad for at presidentskapet ber om en gjennomgang av karantenebestemmelsene. En slik evaluering vil være fornuftig av flere grunner. Nå hvor de har vært praktisert en periode, viser blant annet til de spørsmål som har vært satt ved overgangen fra politikk til rådgivning det siste året. Men jeg mener også at det er viktig å reise problemstillingen i overgangen mellom rådgivning til politikk, særlig knyttet til regjering, hvor det ikke er kjent hvilke kunder rådgiverne har hatt før man eventuelt trer inn i en politisk stilling i et departement. Det er en problemstilling som vil være nyttig å gå skikkelig igjennom. Når det gjelder selve forslaget, så har som sagt både stortingspresidenten og representant Svein Roald Hansen gått igjennom hvilke argumenter som taler imot, og jeg slutter meg i all hovedsak til det. Det ene spørsmålet det er jo, er det offentlighetens rett å vite hvem stortingsrepresentanter snakker med og hva man snakker om? Jeg er enig i at det er viktig med åpenhet rundt en beslutningsprosess, men til syvende og sist så er det de beslutninger vi som politikere fatter som skal evalueres, og ikke en evaluering av hvem vi til enhver tid snakker med. Jeg mener at det kaster en mistenkelighetens lys over representantenes informasjonsinnhenting. Det er beslutningene som skal evalueres, og jeg mener at det er viktig at vi som representanter har en frihet til å snakke med hvem vi vil, når vi vil. Det andre det er jo spørsmålet om man oppnår det som er hensikten, nemlig åpenhet. For hvis man definerer da åpenheten til møter som foregår i Stortinget eller i lokaler i tilknytning til Stortinget, så vet vi jo at slike møter veldig raskt vil bli flyttet ut av Stortinget hvis man ikke ønsker at det skal være åpenhet rundt det. Og da er jo spørsmålet om forslagsstillerne har oppnådd det man ønsket. I tillegg så er det jo også spørsmål om et slik register vil bidra til å heve barrieren i forhold til å ta kontakt med Stortinget. Jeg tror ikke at de lobbyistene eller store selskapene som man her har et ønske om å ha åpenhet, vil føle en slik barriere, men det er kanskje andre grupper som ikke har den samme interesse av å bli registrert når de har et møte med en representant. Det siste er jo at dette forslaget dekker jo heller ikke annen informasjonsflyt som måtte skje mellom lobbyister og politikere i form av telefonsamtaler, mailer eller notater, og dermed så tror jeg at forslaget blir et slag i luften hvor man ikke oppnår det man ønsker, nemlig større åpenhet, og jeg mener også at det er viktig at vi som representanter opprettholder friheten til å møte hvem vi vil, når vi vil, og snakke om hva vi vil.